fra start her. Står det at det er en bil på startplate? Jeg vet ikke om det Andreas eller Emil. Jeg har ikke fått med meg enda. Andreas stilte ikke. Ja, det i hvert fall Henrik Johansen som tok starten her. Han kommer ikke først opp. Her er Raimond Hansen som kommer først opp mot oss nå kjent i. Right on.